Oi, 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 oi. Så her har vi da 310 hunder. Oi, 310? Ja. Felles for dem alle sammen er at de elsker å trekke og elsker å springe. Og jeg er veldig glad i mennesker. Ja. Det hender at du gjør sånn som Roald Amundsen, at du tar med masse hunder på, og så kjører du kjempelangt, og så spiser du dem underveis for å få mat? Aldri skjedd med meg. Nei, okay. Nei. Ja, de vil bare løpe. Det er helt utrolig. Det er liksom så... Så mye engasjoner. Ja, ja, ja. De er så dyr. De er så innmari. Ja. Tenk å ha det engasjementet bikkjer har. Ja. De er så fotballsupportere. Yo, dog! What's up, dog? Her har dere hvit og rød. Ja. De heter hvit og rød. Ja. Ja. Her er flekk. Så har vi Kara, Lyne og Sei. Ja. Hvit og rød husker jeg. Ja. Og flekk. Og flekk. Flekk. Mm-mm. Når dere seiler på hundene, så er det enkleste for dere å sånn, klipse den løs. Mm-hmm. Så kan dere sette den mellom beina dere sånn. Ja. Og så ikke klemme hardt, men bare litt sånn en god klem på en måte. Ikke, ja. Ja. Ikke sånn knaser. Ikke sånn knaser. Så hold den så rolig. Så skal dere inn i den store løkka og inn i den lille løkka. Og så en fot i hver side. Ja. Sånn her. Ja, da, da gjør vi det så. Hei du! Hei du! Hei! Det er ikke så kjent! Nå har du mistet hunden din, Jan. Ja, det er sant. Kom her! Hvit! Hvit, kom hit! Hvit! Skulle du ha tatt den her? Ja, skulle du ha tatt den der? Stå stille. Sånn, ja. Skal vi vise? Ja, hun skal bare ha den i nakken sin. Nei, i rumpa. Bare han i rumpa? Ja. Akkurat som Jan? Ja. Hva har du der? Supert! Her holder dere fast. Her står dere. Her er bremsa. Ja. Det er de tre viktigste tingene. Glade og positive ord får dere til å springe fortere. Ja. Dere kan si akkurat hva dere vil. Mens du sier det. Høyt og glad og positivt. Ja. Konsumprisindeks! Ja! Sier man prrrr! Nå får du stoppe den. Ja, akkurat sånn. Ja. Ja, litt høyere. Der har du den. Også for oss som er litt mer sånn bedaglige, hvis du bare skal ligge her og slappe av hele tiden, da er det bare å sette seg ned og bare ta den ro. Sitte her nede og nyte livet. Og stole på sjåføren din. Ja, og det gjør jeg. Ja. Så koselig, Einar. Ja, det her er helt prima. Det er liksom, nå er jeg deg, og du er Solveig. Ja. Det er veldig koselig. Ja, vi er liksom i barnevogna. Ja. Hei, er det hvit og rød? Hei! Ikke noe promping. Da klikker jeg med deg, Så jeg ser du begynner å flappe litt i kalamaresen baki der. Ja. Da blir jeg... Jeg hadde kalamares baki stumpen i dag, etter suppen i går. Hadde du det? Ja. Ja. Liten flippetiflapp bak i luka. Ja, mer av den. Hva skjuler seg bak luke nummer to i dag? Ja. Se på den tøren! Dette er en drøm. Se så fint, da. Nydelig. Norge, nå er det fineste landet i verden.